Stortingets møte lovlig satt. Ærede president, folkets representanter. Jeg hilser Stortinget velkommen til ansvarsfullt arbeid og ønsker at det må bli til gagn for fedrelandet. Vi samles i en urolig tid.
Det krig I Europa, omfattende tørke og flom som følge av klimaendringer, stigende priser, økende renter og en akutt energikrise I store deler av verden. Norge ikke skjermet for det som rammer verden og Europa. Vår sikkerhetspolitiske situasjon dramatisk endret etter Russlands invasjon av Ukraina. Og vi treffes av energimangel og økende priser. Vi kan komme oss gjennom disse utfordringene om vi står sammen, om vi samarbeider med våre allierte og partnere I det internasjonale samfunnet, og om vi tar de rette valgene. For valgene vi tar nå, I en tid med store omveltninger, kan bestemme hvordan landet vårt vil se ut, ikke bare I år og til neste år, men I 10 år fremover. Vi må ta de rette valgene for å bevare våre felles verdier, fremme fred og solidaritet I verden og bidra til et fredelig Europa. For å fortsette å være den verdensledende organisasjonen og bidra til klimakutt, og for å komme ut av denne perioden med et fortsatt sterkt fellesskap, der vi reduserer sosiale og geografiske forskjeller, og tar vare på den høye tilliten til hverandre som vi så avhengige av. Vi må videreutvikle en sterk velferdsstat som stiller opp for folk, et trygt arbeidsliv som gir folk muligheter, og en politikk som gir aktivitet, utvikling og vekst I hele landet. Og vi må trygge Norge gjennom å styrke forsvaret og den sivile beredskapen. Aktiviteten I norsk økonomi høy. Aldri før har flere vært I jobb, og arbeidsledigheten på hysterisk lav nivå. Mange som har stått utenfor arbeidsmarkedet lenge har nå kommet I arbeid, og det bra, både for den enkelte og for samfunnet. Samtidig mangel på arbeidskraft en utfordring I flere bransjer. Arbeidsgivere må strekke seg lengre for tak I folk. Lønninger og priser kan presse hverandre oppover. Gjennom en ansvarlig økonomisk politikk og redusert oljepengebruk ønsker regjeringen å unngå et større tilbakeslag I økonomien. Det avgjørende for å bidra til alt de som har lån skal klare å betjene det, og til at de som nå har fått jobb får beholde den. Ansvarlig økonomisk styring avgjørende for å legge til rette for et mangfoldig næringsliv. Regjeringen ønsker at enda flere av dem som står utenfor arbeidslivet kommer I jobb. Regjeringen vil blant annet foreslå en ny og forbedret ungdomsgaranti og gjøre det enklere å kombinere trygd med arbeid. Regjeringen vil sørge for at arbeidsfolk får mer makt over egen hverdag og arbeide for et arbeidsliv uten sosial dumping og arbeidslivskriminalitet. Regjeringen vil fortsette å styrke arbeidstakernes rettigheter, fremme mangfold I arbeidslivet og styrke det organiserte arbeidslivet. Regjeringen I gang med en langsiktig kursendring I distriktspolitikken. Arbeidet med en ny distriktsmelding godt I gang og legges frem til våren. Regjeringen vil legge til rette for bosetting og gode liv I hele landet gjennom et godt tjenestetilbud til alle innbyggere og en aktiv nærings- og kompetansepolitikk som utnytter de ulike geografiske mulighetene. Regjeringen vil styrke vilkårene for norsk matproduksjon, havbruk, fiskeri og landbruk. Fiskeri og landbruk gir matberedskap og viktige ringvirkninger. Gode levevilkår og oppvekstmiljø et viktig innsatsområde for regjeringen. Regjeringen innført et eget grunnskoletilskudd for å motvirke skolesentralisering. Statlige områdesatsinger I de store byene inngår I regjeringens arbeid med å utjevne ulikhet. Regjeringen vil føre en offensiv
likestillingspolitikk for at alle skal kunne leve trygt og fritt, uavhengig av bakgrunn, funksjonsnivå, kjønn og legning. Dette arbeidet har blitt enda viktigere etter angrepet under Pride-festivalen I sommer. Regjeringen vil styrke det universelle velferdstilbudet for barn og unge og motarbeide fattigdom, særlig den som rammer barnefamilier. Regjeringens mål at alle barn skal trives, lære og utvikle seg på skolen og I barnehaven. Derfor vil regjeringen arbeide videre for at de ansatte har riktig kompetanse og nok tid sammen med barna. Det et mål for regjeringen at alle som går inn I videregående opplæring fullfører og blir kvalifisert til læreplass, arbeid eller utdanning. Regjeringen vil snu en negativ utvikling og arbeide for en god fastlegeordning og legevartstjeneste over hele landet. Oppfølging av en fastlege gir kvalitet for innbyggerne og riktigere bruk av helsetjenestene. Regjeringen vil fortsatt prioritere tiltak som gjør vanlige folks hverdag enklere. Den høye prisveksten rammer skjevt og vanskeligst å bære for dem som har lite fra før. Skatte- og avgiftssystemet skal bidra sterkere til sosial omfordeling. Situasjonen med svært høye strømpriser og en usikker kraftsituasjon krevende. Regjeringen har tatt flere grep for å redusere husholdningenes strømkostnader og for å komme landbruket, frivilligheten og bedrifter til unnsetning. Regjeringen vil fortsette med tiltak for å trygge kraftforsyningen. Regjeringen har også satt I gang flere utredninger for å følge opp kraftsituasjonen og redusere risikoen for lignende situasjoner kommende år. Tilgang på ren og rimelig kraft skal være et fortrinn for folk og bedrifter I Norge også I fremtiden. Regjeringen prioriterer å få fortgang I utviklingen av mer fornybar energi og industri som får ned utslippene. Planene for dette presentert I et veikart for en omfattende grønt industriløft. Gjennom dette legger regjeringen til rette for nye, lønnsomme arbeidsplasser, utslippskutt og eksportvekst I hele landet. Regjeringen har varslet økte nasjonale ambisjoner I klimapolitikken gjennom et omstillingsmål for hele økonomien. I 2030 og vil gradvis øke CO2-avgiften, og norske utslipp går ned, men det må skje raskere. Norge skal fortsatt være en stabil og langsiktig leverandør av olje og gass til Europa. Det handler ikke bare om vår økonomi, men hele Europas sikkerhet og stabilitet, og dermed vår egen sikkerhet og stabilitet. Russlands krig mot Ukraina har gitt økt knapphet på mat og energi. Regjeringen vil fortsette å bidra til å bøte på den akutte nøden, og til å sikre et fattig land, at fattige land på lengre sikt kan brødfø sin egen befolkning. Regjeringen vil også fortsette å støtte Ukrainas rettferdige selvforsvar mot den russiske invasjonen. Kommunene, frivilligheten og lokalsamfunnet over hele landet skal støttes I sin innsats for å ta imot ukrainere som søker trygghet hos oss på en verdig og god måte. Russlands invasjon av Ukraina utgjør en tidsskille I europeisk historie. Sjelden har vi kjent sterkere på verdien av vårt NATO-medlemskap. Det nære samarbeidet med USA og av det nordiske samarbeidet som blir styrket av at Sverige og Finland går inn I NATO. Regjeringen vil fortsette å vektlegge alliansesamarbeidet og styrke vår nasjonale forsvarsevne. Krigen en påminnelse om at viktige verdier en press verden over, og den en påminnelse om vårt felles ansvar for å verne om og styrke demokratiet. Regjeringen ser frem til et godt samarbeid med Stortinget I en krevende tid. Jeg ber Gud velsigne Stortingets arbeid og erklærer Norges 167. Storting for åpnet.
I samsvar med grunnlova gir kongen denne meldinga til Stortinget om Noregs tilstand og styring I tida etter siste melding. Etter covid-19-pandemien har det vært kraftig oppgang I norsk økonomi. Den registrerte arbeidsløysa har ikke vært lågere siden 2008, og inflasjonen har ikke vært høyere siden 1980-tallet. Høy inflasjon går ikke over av seg selv. Den økonomiske politikken må bidra til å stabilisere økonomien. Finanspolitikken strammet til, og Norges Bank har hevet renta. Arbeidsløysa har gått raskt ned det siste året. Ved utgangen av august var 1,6% av arbeidsstyrken registrert som helt arbeidsløs. Det om lag 28 000 færre enn på samme tid I fjor. Ved utgangen av august var det registrert om lag 77 000 arbeidssøkere. Det om lag 63 000 færre enn på samme tid I fjor. Fra andre kvartal 2021 til andre kvartal 2022 har sysselsettingen økt med nærmere 150 000 personer. Den russiske invasjonen av Ukraina har endret rammene for norsk, nordisk og europeisk utenriks- og sikkerhetspolitikk. Krigføringen har et omfang vi ikke har sett I Europa siden 2. verdenskrig. Norge har donert våpen og forsvarsmateriell til Ukraina. Norge har også bidraget substansielt til NATOs innsats for å styrke sikkerheten til allierte land I Europa. Videre har Norge så langt bidraget med over 2 milliarder kroner I humanitær og annen bistand til Ukraina og nabolandene. 30. september fremgjør regjeringen en proposisjon med forslag om å øke støtta til Ukraina med 10 milliarder kroner over 2 år. I Norden har krigen fått Finland og Sverige til å legge lange tradisjoner med alliansefridom bak seg og søke tryggleik I NATOs kollektive forsvar. Med en felles forankring I NATO kan vi gjøre forsvarssamarbeidet med disse landene mer forpliktende. På globalt nivå har krigen bidraget til å forsterke geopolitiske spenninger og eksisterende utfordringer som knyttet til matsikkerhet, energiforsyning og globale verdikjeder. Norge tek del I EUs sanksjoner mot det russiske regimet gjennom det nære samarbeidet vårt med EU og EUs medlemsland. Sanksjonene de mest omfattende I Europa noensinne. Under NATOs toppmøte I Madrid I juni 2022 ble det vedtatt flere tiltak for å styrke den kollektive sikkerheten og bygge opp forsvarsevnen langs NATOs østlige grense. Det ble også vedtatt et nytt strategisk konsept som omtaler Russland som den dominerende trusselen mot NATO og Kina som en sikkerhetspolitisk utfordring. Regjeringen har lagt frem en stortingsmelding om status og sentrale prioriteringer I det videre utviklingen av forsvarssektoren. I vår slutter Stortinget seg til regjeringen sitt forslag om å styrke beredskapen I forsvaret og evne til daglige operasjoner som følger den forverret sikkerhetssituasjonen. Videre slutter Stortinget seg til regjeringen sitt forslag om å øke løyvingene for å styrke den sivile beredskapen mellom annet til sivilforsvaret og arbeidet med digital sikkerhet. Regjeringen har sett ned en forsvarskommisjon som skal vurdere hva for sikkerhets- og forsvarspolitiske vegval og prioriteringer Norge kan ta for å vareta norsk sikkerhet. Videre har regjeringen sett ned en totalberedskapskommisjon. Kommisjonen skal vurdere hvordan de samlede beredskapsressursene kan nyttes best mulig. Invasjonen av Ukraina har skapt de største flyktningestrømmene I Europa siden 2. verdenskrig.
Per 1. September hadde kommet om lag 28 000 flyktninger til Norge, 26 000 av de fra Ukraina. Regjeringen har sett I verk en ordning som innebærer at personer som fordrivne fra Ukraina kan få mellombels kollektivt vern I ett år. Politiet styrkt. Siden regjeringen tiltredde, har talet på politiårsverk økt med mer enn 200. Regjeringen har med verknad fra 1. januar 2022 innført regler om pensjon fra første krone. Reguleringen av løpende alderspensjon lagd om lag slik at pensjonene årlig ble økt med gjennomsnittet av lønns- og prisveksten. Regjeringen I gang med å sette I verk tiltak for ryddigere arbeidsforhold. Arbeidstakerne skal få styrkt rettene sine når det gjelder mellombelse tilsettinger og innleige, og de skal få styrkt retten til heltid I arbeidsforhold. Forslag til lov om norske lønns- og arbeidsvilkår på skip I norske farvatten og på norsk sokkel har vært på høring. Regjeringen sine forslag til endringer I regelverket for arbeidsavklaringspenger ble vedtektene av Stortinget med verknad fra 1. juli I år. Regjeringen har redusert maksimalprisen for foreldrebetalingen I barnehage til samme nivå som da maksimalprisen ble innført I 2005, målt I faste priser. Regjeringen har også senket foreldrebetalingen I SFO. Fra høsten 2022 får alle elever på første trinn tilbud om 12 timer gratis SFO. I 2022 øker satsingen på desentralisert og fleksibel utdanning, slik at studietilbud kan bli mer tilgjengelig for folk I hele landet. Det ble gjenetablert utdanningstilbud på Nesna. Koronakommisjonen konkluderer I den andre rapporten sin med at befolkningen I landet og norske styresmakter samlet sett har håndtert pandemien godt. Samtidig har kommisjonen identifisert flere læringspunkt. Regjeringen I gang med å følge opp flere av disse læringspunkter, slik som intensivkapasiteten og arbeidet med å knyte oss tettere til EUs helseberedskapssamarbeid. I april la regjeringen fram en strategi og beredskapsplan for den videre håndteringen av koronapandemien. Regjeringen har sett ned et ekspertutvalg som skal greie ut hvordan fastlegeordningen kan gjøres mer bærekraftig. Utvalget skal levere rapporten sin våren 2023. Regjeringen har startet arbeidet med å styrke de statlige barnevernsinstitusjonene, øke andelen plasser I de ideelle barnevernsinstitusjoner og gradvis fase ut bruken av kommersielle leverandører I barnevernet. Regjeringen har høye ambisjoner I klimapolitikken. I tillegg til de internasjonale forpliktingene har regjeringen sett et omstillingsmål for hele økonomien, der norsk økonomi skal omstilles I tråd med et mål om 55% reduksjon I utslippene mot 2030. Dette et viktig delmål på vegen mot netto nullutslipp og lågutslippssamfunnet. Situasjonen I den europeiske kraftmarknaden har vært ekstraordinært, med svært høye kraftpriser I Europa og I sørlige deler av Norge. Russlands militære invasjon av Ukraina har særlig bidraget til redusert tilgang og høye priser på gass. Regjeringen og selskapene på norsk sokkel har gjennomført flere tiltak, både for å øke gassproduksjonen på kort sikt og for at Norge fremdeles skal være en stabil leverandør til Europa. Samtidig har regjeringen innført flere tiltak som skal hjelpe til å håndtere rekordhøye strømpriser I Sør-Norge. Støtte til husholder, redusert elavgift,
støtte til energieffektivisering, auka bustøtte, auka rammetilskott til kommunene, strømstipend til studenter, tilskott til idrettslag og frivillige organisasjoner og tilskott til jordbruks- og veksthusnæringen. Videre har regjeringen innført en lånegarantiordning og et energitilskott til næringslivet som skal hjelpe bedrifter som særlig hardt rammet av høye strømrekninger og stimulere omstilling til redusert strømforbruk. Skal vi løse energibehovet, må vi produsere mer fornybar energi. Regjeringen satser tungt på havvind og la i mai fram ambisjonen om å ha tildelt areal for 30 000 megawatt havvind innan 2040. Regjeringen sitt vegkart for grønt industriløft ble lagt fram i juni og viser hvordan Norge skal skape jobber gjennom nye grønne industrietableringer og styrking av eksisterende industri, øke eksporten og bidra til å kutte klimagassutslipp. De frie inntektene til kommunesektoren ble styrkte med 4,7 milliarder kroner i saldert budsjett 2022. Inntektene er ytterligere styrkte med om lag 3,5 milliarder kroner i 2022, og av dem er 1,6 milliarder kroner en varig styrking. Regjeringen har fått på plass en ordning med differensiert arbeidsgiveravgift for perioden 2022-2027, som mellom annet tillet ulik arbeidsgiveravgift innenfor noen sammenslåtte kommuner. Regjeringen har også utvidet regionalstøttekartet til å omfatte 11 nye kommuner. Videre har regjeringen startet opp arbeidet med en ny melding til Stortinget om distriktspolitikken. Den skal etter planen legges frem våren 2023. Regjeringen har innført en ordning med gratis ferje for alle ferjesamband med under 100 000 passasjerer årlig og på strekninger innenfor flerkantsamband som går til øyer og samfunn uten vegsamband til fastlandet. Regjeringen har som mål at alle husstander og verksemder har tilbud om bredbånd med minst 100 megabit per sekund innan utgangen av 2025. Staten bidrar i 2022 med 305 millioner kroner i tilskuddsmidler til bredbånd. Regjeringen har stanset konkurranseutsettingen av jernbanen. Dette sikrer at togtilbudet på Østlandet blir drivet videre av statlig egde togselskap. Masseskytingen i Oslo 25. juni viste tydelig hvor viktig det er å arbeide for en mer offensiv likestillingspolitikk for LHBTI-personer. Før sommeren sendte regjeringen et nytt forslag om forbud mot konverteringsterapi på høring. Regjeringen har prioritert å sikre full momskompensasjon til frivillige organisasjoner. Jordbruksoppgjøret i 2022 ble et historisk høyt oppgjør som ble inngått i et ekstraordinært år. Gjennom avtalen på 10,9 milliarder kroner viser regjeringen at norsk matproduksjon, beredskap og matsikkerhet har høy prioritet. Deres majesteter, deres kongelige høyhet, kjære medrepresentanter.
Det 167. Storting åpner I en tid der innbyggerne I Norge og Europa har mange bekymringer. Vi samles igjen til arbeid I nasjonalforsamlingen etter en dramatisk sommer og høst I verden. For den eldre generasjon som har bygd velferdsstaten Norge, minnet fra den tøffe etterkrigstiden fortsatt der. For min generasjon som har vokst opp I Europa etter Berlinmurens fall, har oppgangstider preget store deler av livet frem til nå. Det vi alle har til felles en urolig tid. De politiske spørsmålene og oppgavene som venter oss krevende. Hvordan vi som nasjonalforsamling velger å løse dem, vil definere fremtiden. Det et tungt og viktig ansvar. Kjære medrepresentanter, det krig på vårt eget kontinent. Kong Haakon inviterte Churchill til Norge etter krigen, og I 1948 holdt han tale I denne sal. Budskapet var at Europa skulle lære. Det skulle ikke skje igjen. Det skjer igjen. Mennesker tortureres, drepes og får hjemmene sine lagt I ruiner. Det skjer I vårt eget nærområde. Det omtrent 14 mil lenger fra Oslo til Kiev enn det fra Oslo til Vardø. Det våre naboer som I krig. Krigens offer I Ukraina behøver vår hjelp. Uskyldige mennesker drives igjen på flukt I Europa. Kvinner og barn som har forlatt alt, inkludert en far, en ektefelle og en sønn som igjen ved fronten. De avhengig av at vi tar vår andel av ansvaret for å hjelpe. Kjære medrepresentanter, vinteren som kommer kan bli kald på flere måter. Vi vet alle at kraftmangelen vil ramme mennesker over hele Europa hardt. Mange mennesker I vår nasjon urolig for egen økonomi. Og frykte for sikkerheten til seg og sine kjære. Høsten og vinteren kan dessverre bli vanskelig for mange. Vår velferdsstat må og kan stille opp. Det vi som ansvaret for å finne løsninger som gjør hverdagen for det norske folk best mulig. Demokrati og tillit grunnleggende byggesteiner I vår velferdsstat og vårt samfunn. Men de ikke gudgitte gaver som aldri forsvinner. Bak hver og en av oss står innbyggere som venter og trenger at vi gjør vårt aller beste de neste månedene. Vi må vise oss tilliten verdig. Kjære medrepresentanter, vi har verdens nest eldste grunnlov. De som var samlet på Eidsvoll I 1814 var absolutt ikke enige om alt. Og siden 1814 har vår nasjon bygd demokratiet videre med representasjon, deltakelse og fellesskap. Vi har en lang tradisjon for å finne sammen om løsninger, legge vekk unødvendig strid og samle oss om å løse oppgavene befolkningen I Norge har satt oss til å løse. Kjære medrepresentanter, ikke alle vi født I frihet I Norge. Ikke alle vi født inn I demokrati, ytringsfrihet og pressefrihet. Noen av oss lever med en påminnelse hver dag at det å kjempe for de verdiene ville koste deg livet om du akkurat nå levde I det landet du født I. Men ikke I vårt Norge. Som folkevalgte vi takknemlige for en nasjon bygd på folkestyre. En stat som respekterer grunnleggende menneskerettigheter, demokrati og frihet. Det verdier vi skal ta vare på I vår egen nasjon og kjempe for internasjonalt. Kjære medrepresentanter, Det blir lange og vanskelige diskusjoner I komitérom og her I stortingssalen. Alle som sitter I denne salen ønsker å finne de beste løsningene. Stortinget igjen samlet I ansvarsfull gjerning. Vi møtes I visshet om de store oppgavene som ligger foran oss og det ansvaret vi har påtatt oss. Med disse ordene reiser vi oss. Og utbringer sammen det gamle ønsket, Gud bevare kongen og fedrelandet.
at hans majestet kongens tale og beretning om rikets tilstand og bestyrelse legges ut for behandling i et senere møte. Det anses vedtatt. Møtet hevet.